Bodil Johannessen en av Fjell kirkes mødre og aktivister, som bidro til at kirka ble en realitet i 1984. Innsatsen hennes gjennom store deler av livet har satt spor i menigheten. I 2014 fikk Åse Harket og Bodil Johannessen som de første tildelt menighetens frivillighetspris for sin livslange innsats. Bodil døde sommeren 2023. Og denne samtalen som du nå skal høre, den ble tatt opp i juni 2022 og ble publisert først i podcasten Ypsilon-samtaler. Her forteller Bodil om livet sitt og om hvordan hun kom med i arbeidet for å bygge kirke på Fjell. Da har jeg gleden av å sitte her sammen med Bodil Johannessen, som naboen min her på Fjell, og har vært det helt siden vi flyttet her, for du har bodd der lenge, Bodil. Ja da, har jo det. Vi flyttet hit i 62. Nei, da var det bare jorder og kuer som gikk på jordene, da. Der var Fjell her. Ja. Ja, det var merkelig. Men nå det jo ganske frodig her, men ganske mange hus. Men mange av husene bygd rundt 60-tallet. Det huset vi har kjøpt, det jo fra 65. Ja. Vårt vel, dem bygde etter oss. Ja. Så vi tror jeg bygde om vi flyttet inn i 61-62. Ja. Det jeg ikke helt sikker på. Og før det så bodde dere på det som et punkthus, har du fortalt meg? Som liksom det høyhuset der nede. Nede på Tangen. Ja. Men du, Bodil, du nå 91 år. Ja. En imponerende alder. Ja. Og vi har jo blitt kjent fordi at du har vært en av de som var med å starte opp Fjell kirke, bidro til at det huset kunne bygges, og har vært aktiv helt til nå. Ja, har det. Men kan vi ikke, sånn som vi pleier å gjøre disse samtalene, kan vi starte med starten? Hvor ble du født? Jeg ble født i Larvik. Den 17.6.31. Og der bodde jeg, eller vi bodde. Faren min, han jobbet i Tønsberg. Og vi holdt til i Trygves gate 11, oppe ved sykehuset og det. Ja, stor familie? Ja, ikke veldig stor. Jeg hadde 2 tanter. Den ene tante Ruth, hun drev bakeri og konditori nede i Prinsegata, en av hovedgatene. Ja. Og tante Asta, hun hadde mannen i Amerika, og de hadde vært der. Ja. Men jeg tenker på søsken. Altså du... Nei, du vet, jeg enebarn. Du enebarn. Derfor jeg blitt så snår. Ja, altså du hadde arenaen alene hjemme. Ja, jeg hadde det. Ja. Men... hva slags foreldre var det du hadde? Du, jeg hadde en mor som var... Hun var veldig intelligent, mora mi, og veldig musikalsk. Men du vet, i de tider, hun fikk tilbud om gratis plass på skolen, realskolen. Aha. Men det, vet du, det var skammelig. Så det sa de nei til. Og det var skammelig, fordi... Ja. For da var det liksom sånn fattig greie, vet du. Ja. Enda hun var veldig... Så hun kom ikke på realskolen? Nei, gjorde ikke det altså. Men både mora og faren min var sånne lesehester. Han far jobbet i lærbransjen. Han jobbet på skofabrikk. Og reiste frem og tilbake fra Tønsberg og til Larvik. Sånn en tid. Men så flyttet vi til Fredrikstad. Ja. Og der bodde vi i... Ja, hva heter den veien da? Du, den veien, den kan hete den, eller det kommer sikkert hvis det aktuelt. Ja. Men fortell litt om skolegangen din. Altså, for du jo også jeg gikk jo på... skolejente. Ja da. Og da flyttet vi til Drammen. Faren min, han fikk jobb hvor han ville, han skjønner du.
Han var populær. Dyktig håndverker. Ja, han var det. Skomaker. Ja, han var ikke skomaker. Men han skoprodusent. drev en av avdelingene på den skofabrikken her. Ja. Og så jeg gikk altså jeg var meldt inn på skole i Fredrikstad, men så flytta vi hit da, og da gikk jeg på Rødskog skole på Gullskogen. Akkurat, ja. Hvordan var det å gå på skolen da? Dette er altså, hvis du tenker at du var 7 år gammel, ikke sant? Ja, og dette ble under krigen, vet du. Ja. Og da tok jo tyskerne skolen, og der ute var det en nyskole og en gammel skole. Og den nye skolen var tyskernes. Og gamle skolen, den var gammel og slitt. Men altså, du sier at det var tyskernes, betyr at de beslaglå den for å bo der, eller? Ja. Som brakkele nærmest? Den var jo flotte rom, vet du. Ja. Men da gikk vi sånn, noen gikk om formiddagen, og noen gikk om kvelden, eller eftermiddagen. Og sånn rullerte vi da. Så vi fikk noe med oss meste, tror jeg. Jeg snakket med en mor som nå gikk bort ganske nylig, men som ble 92, og hun forteller om skolegangen under krigen, og at de fikk lærere som var preget av nazisme, altså som var, skal vi si, NS-folk, og som de liksom opponerte mot. Husker du noe sånt? Nei, du. Nei. Det kan jeg ikke si. Nei. Fordi at vi hadde en lærerinne som het Bergljot Knudsen. Ja. Og hun var i alle tiders lærerinne, altså. Du, hun lærte oss blant annet å lese noter. Ja vel? Ja. Vi fikk i oppgave å lese noter. Og så, om det var før eller, altså, du vet at jeg er født dette var jo de kom jo hit, disse nazistene i 40, ikke sant? Jo. Krigen startet i 1940, ja. og du startet i skolen da du var 7 år gammel, sikkert? Ja, og det var i 38, vet du. Ja, like før krigen, ja. Så du startet her på... Så jeg startet her, og da startet jeg på nyskolen. Ja, akkurat. Altså, ja. Og hun var en utmerket lærerinne, altså hun hadde mye sånn. Vi fikk da i oppgave å lese noter, og vi lærte så mye grammatikk av henne, altså. Ja. Vi ble hørt i grammatikk. Til verden. Ja, det var helt Men du likte skolen? Du likte skolen godt? Ja, jeg var glad i å gå på skolen. Ja. Og så hadde jeg en venninne, vi bodde i et firmannsbolig. Ja. Og der hadde jeg en venninne over gangen som het Solveig. Og vi var parkamerater i klassen. Ja. Og parkamerater, hva ligger i det? Ja, det at vi var venninner da, vet du. Dere satt på samme pult, eller? Ja, nei, jeg tror vi hadde enmannspulter, ja. Men vi bodde i samme hus. Ja. Så jeg husker Solveig, de fikk flere barn. Og mor, hun var sånn, hun hadde vært sånn hjelper ved mange fødsler. Ja. Så hun var hjelper da de fikk litt av tullet. Ja, akkurat. Så mor var i grunnen, ja, hun var en veldig godt menneske. Ja. Men hvis du tenker tilbake på barndommen, det er klart, krigen måtte jo ha preget til en viss grad, men det var ikke mye trefninger og sånt, eller hva husker du tilbake fra barndommen og oppveksten? Jeg kan huske det. Rundt denne firemannsboligen hadde vi da gjerde. Og så ble det altså tyskerbrakker på et jorde over. Der hadde de med svære hester. Og de tok oss og bandt hestene i gjerdet vårt, så vi torde jo nesten ikke komme ut. Og vi er gale. Og så var det jo da sånn at det var tyskertøser, som vi kalte det.
De var på besøk i disse brakkene da, vet du, og guttene, de var og tittet, og det var mye rart med dette her. Ja. Men når jeg tenker på den krigen som foregår nå, så var det jo ikke noe sånt nå. Nei. Det var ikke noe ødeleggelser. Nei, jeg synes ikke, når man hører om det, så synes jeg det gikk ganske disiplinert for seg her, altså. Men Bodil, du har jo et sterkt kirkelig engasjement nå. Var det sånn også at kirke og menighet hadde noen betydning da du vokste opp? Altså, jeg gikk på søndagsskolen fra jeg var 3 år, jeg. Jaha. Da tok de meg til metodistkirken. Jaha. Det var noen sånne jenter som kom og lurte på om ikke jeg kunne få lov til å komme og være med. Og det gjorde jeg. Jeg har de korta enda, jeg. Ja, akkurat. Ja da. Så og mor var jo en kristen. Ja, var det. Gikk dere ofte i kirke og sånn? Nei, var ikke noen kirkegjenger, men hun visste hvor hun sto. Ja. Men så etter hvert når du ble eldre, hvordan gikk det med skolegang og sånt senere? Ja, da gikk jeg på realskolen da. Og så tok jeg handelsgym. Ja. Så da reiste jeg, vi sykla jo, det var jo eneste måten nesten. Hver dag sykla jeg da fra Gullskogen og ned til Tollbugata, for der var handelsgym i en av de gamle gårdene der. Ja. Akkurat, så du sikta på å komme inn som sekretær, eller inn i handelsvirksomhet? Ja, et eller annet sånn. Ja. Og jeg kom inn på, fordi at far var ansatt på De Forente Skofabrikker, så fikk jeg jobb på kontoret der. Ja. Så der var jeg faktisk helt til vi skulle ha barn. Ja. Harald og jeg. For da kom det jo en revisor inn i bildet. Ja, visst jo, ja da. Gjorde det. Når var du traff mannen din? Ja, det var også en ganske morsom historie. Ja. Fordi at Birgit Volden, som jeg var god venninne med, de hadde liksom da fått sluppet ut da. Da var vi 17 år, vet du. Ja. Fikk lov til å være litt i byen. Ja. Men vi hadde strenge kår. Ja. Det var ikke noe sånn at vi skulle være sent ute, og nei. Men vi hadde i hvert fall fått lov til å gå til byen. Ja. Og da var det, vi traff noen kjente gutter fra Gullskogen forresten, utenfor kinoen som var da i Storgata. Nei, den var opp mot der hvor sidebygningene der hvor bygningene nå, vet du. De 2 bygningene ved Rådhusbygningene? Ja, oppen der, ja. Ved siden av der lå, det var vel Saga kino eller noe sånt. Ja. I hvert fall så traff vi noen gutter da, som vi kjente. Og så ble vi stående og prate litt med dem. Og så fortalte de, nei, vi står og venter på en, som har en sånn, han har en sånn bijobb i banken. Ja. Og så blir han så sliten at han må hvile når han kommer hjem. Så han da sent ute, så vi kom vel ikke på kino. Ja, det gjorde de ikke, så kom en Harald da. Så det var en Harald de snakket om? Ja. Og så ble stående, han så meg, og så spurte hvem jeg var, og jeg sa det. Ja, hvor gammel du? Og sånn. Jeg 17 år, sa jeg. Da hadde jeg nettopp fylt 17. Ja. Så jeg la litt på alderen. Ja. Jeg lurer på om jeg sa jeg var 18, jeg hadde nettopp fylt 17. Ja, du skjønner, jeg la litt på alderen, altså. Nei, så du var litt interessert? Du skjønte at jeg var en hyggelig kar? Ja da, alle disse her var hyggelige og skikkelige gutter. Ja. Uten at Birgit og jeg, vi var ikke sånne flokser akkurat, vi ble holdt stramt i øra. Ja. Nei, i hvert fall så rusla vi omkring da. Ja. Og så
så sa de det at vil dere være med oss inn på harmonien da? Ja, hvis det ja, nei, ja, vi synes jo det var morsomt, vi. Ja. Men vi fikk ikke noe sånn, vi tog det jo for all del når de tok seg vel litt, jeg husker ikke hva de tok. Nei. Men vi sa nei, å nei, det må ikke vi. Ikke noe vin eller nei, øl på dere? Nei. Gud, vi torde ikke komme hjem på det, sånn. Ja, i hvert fall så satt vi der da. Og det ble noe litt, husker ikke hva klokka var. Ja, det var jo ikke sånn veldig sent, for jeg skulle være hjemme sånn ved 9-tida, jeg. Og det skulle vel Birgit også. Så da gikk vi derfra, men så sa han Harald at jeg kan følge deg hjem, jeg, sa han. Å ja, jeg vet ikke hvordan jeg skulle si, jeg. Nei. Fordi at jeg hadde aldri blitt fulgt hjem før. Men vi gikk i hvert fall da, husker vi gikk, så vi kom opp i skoleveien. Mhm. Og så gikk vi Det er en ganske lang tur, det. Ja. Jeg kan nesten ikke huske hvordan den turen var, altså. Nei, men det var den første turen, og det ble starten på et Ja, det ble jo veldig langt forhold, og et godt forhold. Ja, og, det ble jo ja. det. I hvert fall så sa vi god natt da, og jeg gikk inn til mor og far. For når jeg var ute sånn, så gikk jeg alltid inn og sa god natt. Ja. Og så sa jeg da til mor det bevingede ord, at du mor, nå har jeg møtt han jeg skal gifte meg med. Utrolig. Ja, mora mi, ja, hun sa jo ikke noe imot. Nei. Altså tenkte vi at nei, nå tuller jeg fælt. Ja. Men det ble jo sånn. Tenk på det. Ja, Tenk på det. Første gangen ute på byen, ja, første møte, og så var det så klart for deg. ja, det var jo veldig merkelig. Men det gikk noen år før dere gifta dere, vil jeg tro. Ja da, jeg var jo ute med noen andre gutter også, jeg. Mhm. Og på handelsgym var det jo noen som jeg ble kjent med også. Så særlig en som het Hallgrim Bjella. Han var fra Hallingdal. Ja, altså det er jo et kjent bjellanavn nå. Ja da. Sangeren og Så poeten. han ble nok litt sånn forelsket i meg. Så vi gikk sammen sånn ute i skolegården da, Ja, og pratet og Ja. ikke noe mer enn det. Han var en veldig kjekk og Men du har hyggelig. ikke koblet av Harald? Han Nei da. Så hvordan det liksom foregikk Men vi kan ikke gå så mye inn i det, Nei, for Bodil, det for da blir vi husker ikke jeg ferdig. ikke, altså. Nei. Men Men det ble jo sånn i hvert fall da, at vi møttes både her og der, for Ja. disse guttene fra Gullskogen, dem kjente vi jo godt, både jeg og Birgit. Og så ble det vel sånn det ble da, at vi møtte dem sånn helt tilfeldig. For det var ikke noe sånn at man avtalte noe, altså. Nei. Men i hvert fall så ble det noe mer og mer da. Mhm. Og jeg var jo liksom litt sånn spesiell. Jeg var turner, Mhm. og jeg dansa ballett. Mhm. Så jeg var ganske sånn snertende i figuren da. Mhm. Så noen kalte meg for kroppen. Ja, du verden. Ja, da de sa det, så tenkte jeg, hva? Ja, det er deg det. Og så hadde de sagt til Harald det, som har fortalt etterpå, så, er du sammen med kroppen?
Ja, det var vel det var vel et honnørord, antageligvis. Ja da, men i verdens rike, for jeg synes jo det var helt ekkelt, Ja. For jeg var litt sånn beskjeden, altså, jeg var ikke så noe frempå. Så, ja. Nei, men la oss spole litt fort, modell, fordi at dere flyttet som sagt først inn i dette nye høyhuset, og så kom det Ja, etter hvert. Harald og jeg, Ja, vi gifta oss da. Ja. Mm. Ja, kan du se brudebildet her? Ja. Ja. Vi gifta oss i 51, vel? Der står kroppen der. Ja, har du hørt noe sånt greier? For jeg synes det var ekkelt, jeg. Æsj. Nei, men Bodil, fortell litt om hvordan det var å flytte inn i det der store høyhuset der nede. Ja, du vet, først så bodde vi hos farvandler Ness, oppe i Øvre Storgate. Og der fikk vi der hadde vi faktisk et rom og kjøkken. Vi kjente Johan Petter Ness, for han var sammen med en annen venninne som heter Vivian. Og så ville vi gjerne gifte oss, for far hadde fått jobb i Flekkefjord. Ja. Og mor og far skulle flytte. Men mor ville ikke flytte før liksom jeg enten må du være med oss, eller så, ja. Og dette her gjorde jo det at for Harald og jeg hadde begynt å vanke sammen, vi. Og vi regnet oss som kjærester. Og da jeg sa det at nei, jeg kommer kanskje til å flytte, så nei, det gikk ikke an. Så da fikk vi heller finne på noe. Og så ble det bryllup. Ja. Altså, det gjorde det. Rett og slett for at det skulle holde dere her. Ja. At dere kunne være sammen. Ja. Ja. Og for da hadde vi fått denne leiligheten da, vet du. Den der et rom og kjøkken. Og da fikk vi faktisk Nøyvind. Og det var mye rart der, altså. Vi hadde jo sånne, da var de første bagvognene kommet, vet du, med sånn løs sånn bag. Ja. Og vi hadde jo mye besøk. Vi hadde jo mange venner som var i byen, og vi bodde jo i byen. Ja. Så de var innom oss da, vet du. Ja. Og så var det var et lite kjøkken, og så var det en stue, hvor vi hadde en sovesofa. Og så var det et kott med et vindu i. Og så begynte jo folk å komme til oss på besøk da, vet du. Vi var jo i byen, og det var veldig trivelig det der. Og så, men så, som sagt, så fikk vi øynene, og da tenkte jeg, nei, vi kan ikke la ungen stå i denne røyken her. Så dermed satt vi ungen i kottet, vi. Og røyk, det betyr at folk satt og røykte sigaretter? Ja, de gjorde jo det, vet du. Ja, vanlig det. Og det var ikke så lett å si at nei, her får vi ikke røke. Det var ikke kutyme, det altså. Men vi satte den vinduet på gløtt, og så sovna han der, han Øyvind. På kottet? Ja! Han var så grei at det. Og sånn ble det helt til vi fikk større leilighet i første etasje hos Ness. Og der bodde vi i flere år. Vi fikk først var det en av sønnene til Ness som hadde flyttet fra den leiligheten. Og det var to rom og kjøkken. Veldig lite soverom, nei, sånn barnerom da. Og så fikk vi et større etter hvert, så vi hadde en svær stue, og var veldig fint der, altså. Og så kom jo Wenche til verden da. Og vi syntes jo ikke det var så veldig lett å bo med trafikken sånn. Nei.
hvert fall så var det så mye episoder der jeg tenkte han Harald, han hjalp meg å pusse vinduer, vet du, sånn ut mot gata. Ja. Og det var sånne vinduer, vet du. Små. Sånne små, ja. Så kom trikken, da, vet du. Ja. Og trikkføreren, han stoppa. Ja. Nei, men se dere, han ute og pusser vinduer i dag. Det var ganske annen tid. Ja. Trikken stoppet for å Ja, kommentere. Harald hadde syntes det var helt greit, da. Ja. Men også på nedveien så var den ikke ferdig enda. Nei, jammen står den her enda der. Ja, det var altså så mye latterlig og så mye morsomt. Ja. Ja, han har syntes det var helt greit, da. Ja da. Så dette alt før dere kom til det punkthuset? Ja. Og han Øyvind, skjønner du, han var en liten rar gutt. Han var så flink til å snakke. Så var han så glad i å snakke. Og så hadde han en liten lekekamerat som het Runar, som bodde litt lenger oppe i Storgaten. Og moren og jeg, vi hadde sånn transporterte. Når han var kommet frem, så skulle hun ringe og si at han var kommet. Ja, ja. Men jeg hørte ingenting, og da visste jeg han var ikke kommet. Nei. Så jeg måtte ut på leiting. Ja. Da hadde han fått sånn fin sånn sykkel, trådsykkel, Ja. med ratt, og med sånn bagasje, vet du, det var så fint. Ja. Nei da, litt sånn, bare noen 100 meter fra der vi bodde, så satt en Øyvind. Sånn. Og der stod et menneske og pratet med han. Ja. Og han Øyvind var så glad i å prate, skjønner du. Og han var merkelig nok, han hadde så mye å prate om. Han var jo ikke mer enn 4-5 år. Nei. Og så, og jeg sa, Øyvind, du skal jo opp til Runar, du. Ja, men de kommer også, de snakker sånn. Ja. Og så sa disse folka til meg, når jeg da kom og sa noe med han av gårde, så sa de, du, han Øyvind, han altså så artig. Han kommerserer oss. Ja, han var altså så snål at ja, hvordan hadde han blitt sånn det? Jeg har noen teori om hvor han har snakksomheten sin fra. Du er glad i å prate, du har Bonnie. Ja, jeg er jo det, vet du. Ja. Så han... Nei, du forteller meg, men kanskje vi kan ta litt større skritt, for ellers så får vi ikke... Ja, så ble det ikke ferdig med det første. Vi kom ikke gjennom dette her på en time da, vet du. Nei. Nei, så hvis vi bare tar det litt kjappere, fordi når det da kom til punkthuset, så var ikke dere så lenge der kanskje, før dere kom opp hit? Nei, vi var ikke det. Nei. Fordi at han Harald, han var revisor både på... Han var på meieriet. Og en dag så var han var litt han var i grunnen litt redd for meg, for jeg mistrivdes, og så fikk vi jo et dødt barn der. Ja, ja. Så jeg hadde det ikke noe bra der nå. Nei. Så han var engstelig for deg? Ja, han var litt engstelig for hvordan dette skulle gå. Og så var han på meieriet en dag, og så snakket han med Torsås. Og da sa Torsås, nei, nå kan du tro jeg har fått ei fin tomt, Johannesen, sånn. Oppe i skogen der han pekte opp her da. Ja. Det er en Martin Daa som eier dette her. Ja. Og Martin Daa, det er eieren av fjellgården, ikke sant? Det er det ene huset som er nede. Ja. Det er 3 hus. Det var 3. Det var Mellomfjell og... Ja, det var sånne navn på disse her. Men det var i hvert fall Martin Daas, dette her. Og så, tror du jeg har noen sjanse der, sånn Harald? Nei, men du får jo bare ringe, og så kan du jo hilse fra meg, sånn. Ja. Og det gjorde Harald, og da sa han, jeg kan ikke si ja til deg nå, Johannesen, sånn, men du må ringe igjen. Og så gikk det 14 dager, 3 uker, så ringte Harald igjen da. Og da sa han, ja, nå kan du komme opp og ta deg ut et tomt, sånn. For nå har jeg 3 tomter, så du kan velge en av dem. Og da var vi ikke snarere om å
være oppe her, vet du. Nei. Og da hadde vi 3 tomter. Det var den ved siden av her. Nedenfor. Og så var det den. Og så var det den oppe i svingen. Ja. De som har bygd nå. Ja. Så vi valgte nå denne da. Og var lykkelige og glade. Og gledet oss til å kunne reise fra Punkthuset. Så det første året da hadde ikke råd til på ferie. Nei. Vi pleide jo å reise til mor og far, mens mor var syk og sånn. Men vi gjorde ikke det da. Nei. Da var vi pakket med mat og drikke, og så dro vi på landtur oppe her. Ja. Her var det tjukk lauvskog. Ja. Og ungene syntes det var så moro, vet du, at Forandret seg veldig mye på de årene. Ja, veldig. Med blokkbebyggelsen. Ja, du vet, det var bare skau her. For da dere kom opp da, så var det var vel ikke så mye som var gjort da nede på der det nå er blokker? Å nei, det var at det skulle bli blokker der, det hadde vi ikke sett for oss, altså. Nei. Men så da vi flyttet opp her, så var det jo enda jorder. Og det gikk kuer, altså. Men så ble det jo fjell da, som ble bygget ut etter hvert. Ja. Men da hadde vi hatt ja, det var jeg husker ikke hvem som drev jo, fru Sarbeleng. Hun drev søndagsskole. Ja. Ja. Så de fikk lov til å gå på søndagsskolen der, husker jeg, noen år. Men la oss gå til det store prosjektet som da på en måte har gjort at vi har blitt kjent, nemlig det forarbeidet og det som du og Åse Harket og mange andre bistod med for å få en ny kirke her oppe. Ja. Du vet, alle savnet jo en kirke. Vi gikk jo i Strømsø. Så Åse og jeg, vi var i rådet i Strømsø. Menighetsrådet? Ja, menighetsrådet der. Og jeg husker vi var jo svære grupper med konfirmanter, vet du, og vi stod og smørte mat til dem, og til når det skulle være sånn møte med foreldre. Ja. Så vi startet jo liksom en kirke da, på så mange måter. I Strømsø? Ja, det var Strømsø. Er det Strømsgodset eller Strømsø? Strømsø. Strømsø, ja. De var der. Ja. I menighetshuset der. Ja. Og det var da vi bestemte, det menighetsrådet bestemte at vi skulle prøve å få en kirke på Fjell. For da var det jo utbygd, vet du. Ja. Hvor mange år det tok, det kan jeg ikke si, altså. Fordi at dere flyttet opp hit, bosatte dere på Fjell i begynnelsen av 60-tallet. Ja. Og så ble jo utbyggingen på Fjell, kom jo på slutten av 60 og 70 oppover der. Ja. Og kirka ble bygd i 84. Ja, stemmer. Ikke sant? Sånn at det her... Og da hadde vi holdt på i flere år, vet du. Ja. Og lagde kirkeringer. Og grunnen til at det ble kirkeringer var vel for det at på Fjell bodde det, i hvert fall han Gjesdal, prost Gjesdal, han bodde på Fjell. Og det var da også en annen som gjorde, men han husker jeg ikke navn på. Og så var det Bjarne Eriksen som var i Strømsø. Og så ble det dannet 5 kirkeringer. Og kirkeringer, det er sånn på en måte frivillige grupper som jobber for å få inntekter og samle penger til bygget. Og hvem som hadde ideene til liksom å få det på banen, det kan jeg ikke helt... Den historien der er ikke helt klar for meg, altså. Nei.
Men i hvert fall så drev vi drev jo søndagsskole nede på Søndrefjell gård. Og der satt vi og hadde basar og da var alle disse her barna som bodde der, var jo innom oss hver dag og de syntes det var så koselig. Og hvem som satt der, jeg vet i hvert fall jeg satt der, og oss satt der. Og hun, Bjørg Norud, og gikk sånn på tørn. Men i hvert fall så bestemte dette menighetsrådet på Strømsø da, at vi skulle bygge de boligene ved siden av i menighetshuset. Og så skulle vi prøve å få kirke på fjell. Og da var det disse fem gruppene som ble det som ble samlet penger. Ja, altså jeg har jo lest og hørt om dette her før også, at det var en stor innsats over mange år som samlet inn et stort beløp. Jeg tror det var 1 million vi hadde. Ja, som ble brukt, og som kommunen da etter en god del frem og tilbake, for det var mye diskusjon, sånn som jeg har forstått på om det var flere som heller ville hatt et, skal vi si, det var et sånn annet hus. Et samfunnshus. Samfunnshus. Ja. Men de som ville ha kirke vant nå da. Og det var alt det vi samlet. Vi hadde disse 5 ringene som hadde jevnlige møter. Og da hadde vi en bankbok hver, og samlet inn på når vi hadde møtenes året. Og det ble jo veldig hyggelig, for vi ble så sammensveisa. Veldig. Så det var og der var det vi holdt loppemarked og jeg vet ikke alt det første loppemarkedet, det glemmer ikke jeg. Det var nede i byen. Nede i Torgata. Der var et sånt hus som det var en ungdomsforening eller noe sånt som hadde noe hus der, som vi fikk lov til å låne for å ha loppemarked. Jeg hadde aldri hørt om loppemarked før, det hadde vel ikke noen av oss. Men vi i hvert fall visste at vi da skulle samle lopper, så da om vi averterte, jeg tror faktisk vi averterte i avisen etter loppere, for det kom så masse flotte lopper inn, altså. Vi hadde kister, og det var altså så mye flott. Og så skulle vi nå åpne dette her, da. Og da jeg kom og skulle åpne, så var det tjukt av folk i den der gården der, og jeg visste i verden ikke hvordan jeg skulle makte dette her. Jeg hadde aldri vært på et loppemarked, da. Nei. Men jeg tenkte, du må jo åpne døra, så jeg åpnet, og horden kom inn. Ja. Og så alle de fine loppene, vet du. Og det gikk helt, jeg mistet helt oversikten. Men så kom heldigvis en venninne av meg. Hun lever enda, hun. Ja. Og sa, nei, hun hadde vært på loppemarked. Nei, her trengs det hjelp, sa. Så hun gikk inn, og det ble avviklet på en for så vidt grei måte, altså. Loppene forsvant dem. Men om det var for billig, eller hva det var, det vet ikke jeg. Men det kom mange penger inn i hvert fall. Ja, ja. Og sånn fortsatte dere. Og sånn fortsatte vi. Men Bodil, hva var det som var drivkraften din i dette? Hvorfor brukte du hadde unger? Ja. Du hadde mye å drive med. Hvorfor brukte dere både du og Bjørg Norud og alle disse her damene, Åse Harket og Ja. Nei, jeg vet ikke hvordan vi ordnet oss. Vi hadde jo møtene våre om kvelden. Og da var vi mennene hjemme.
Og dem var jo også med på dette. Så vi hjalp hverandre så godt vi kunne da. Og da har vi jo for så vidt fått store barn da, som kunne greie seg litt selv. Ja. Men vi hadde de kirkeringene var veldig hyggelige også. Og så hadde vi hver vår bankbok da, skjønner, som vi satte inn pengene på. Og de møtene var jo hyggelige for alle sammen. Vi gikk omkring i hjemmene til hverandre da. Hvor mange kunne være igjen en sånn kirkering da, cirka? Ja, hvem som var liksom mange. Det var For du sa det var 5 ringer, ikke sant? Ja. 5 grupper. Ja, vi var vel... Ja, vi var vel en 7, 8, 9 stykker, tenker jeg. Ja. Det var etterpå som vi bodde da, vet du. Vi hadde fru Fjell, hun bodde nede i Austaveien. Og så var det forskjellige da. Og vi hadde en helt nede i Einar Aas vei. Ruth het hun. Som var i vår kirkering. Og Gerd, hun som lever enda, som lever nede i Solsvingen. Hun var også med. Nei, og resultatet var jo det at dere kunne faktisk få bygd en kirke, og det skjedde over vinter, rett og slett. Ja, og den ble innviet i jeg august. Husker, ja, da etter hvert så hadde vi samlet inn 1 million. Og da husker jeg han Harald og Trygve Disler. Dem var inne i Oslo hos Kirken Bygger. Ja. Og fikk... Og Kirken Bygger var et slags fond. Ja, det var et fond som Kirkelig fond som skulle bistå. Ja. Så når de hørte at vi hadde samlet så mye, så var de jo da villige til å hjelpe oss. Og det var jo en stor dag. Ja. Så de kom hjem blide og fornøyde. Ja. At vi nok fikk lovnad om hjelp. Og da ble den jo satt i gang. Ja, kirkeringene holdt jo på enda dem. Ja. Men hele byggeprosessen, og at vi har jo mange morsomme bilder fra det, og at det var en gudstjeneste på tomta der det var det, på sommeren. Vet du. Og da hadde vi bakt kaker. Og da solgte vi kaker, og folk kjøpte villig vekk. Ja. Og det kom stadig inn penger. Så det var det der med salg av kaker, det var jo en veldig stor inntekt også. Ja. Så vi var veldig fornøyde med framgangen for så vidt. Ja. Og det gudstjeneste på kirketomta, vet du, var jo veldig hyggelig da. Ja. Så Men det var et ganske stort familieengasjement der. Det var mange med unger, og jeg har blitt fortalt da kirka ble åpnet, og det kom i gang virksomhet utover høsten i 84, så var det en veldig stor søndagsskole der. Det var svær barnehage, den største i Drammen. Søndagsskole, mener du? Ja, søndagsskole. Ja. Den største i Drammen. Ja. Så hvordan ble engasjementet da videre? For det var jo stor frivillighet. Det var jo ikke veldig mange ansatte i kirka den gangen. Nei, det var frivillig. Ja. Blant annet hos Norud da. De var jo veldig tilknyttet kirken. Og Britt, en sønn som var prest. Og Britt Wahl var Britt Wahl og alle disse her som har fortsatt i kirken var med. Ja. Så det var i grunnen en veldig flott tid, altså. Jeg må si det.
Men du har jo naturligvis voksne barn, og det barnebarn, og det videre sånn. Hva sier ungene dine om den tida? Hva slags forhold har de til Nei, de har syntes det har vært veldig artig, dem. De har jo for så vidt voksne, eller hva jeg skal si. Jeg husker i hvert fall når Vidar gikk på søndagsskole, det var altså fru Sarbeleng. Og hun dro jo da, hun hadde i Tangen, men vi måtte jo sende ungene våre dit, for det var ikke noe søndagsskole her. Nei, før kirka ble bygd, ja. Da. Så de kjørte sånn annenhver gang ned til Tangen. Og fru Sarbeleng, hun gikk jo opp og ned. Ja. Så det var helt fantastisk. Men jeg husker jo henne, så klart. Og Bjørn, for så vidt også sønnen, som var journalist i avisa. Men hvis vi bare tilbake til det med kirka og etableringen der, for jeg vet at for eksempel fru Sarbeleng hadde jo sin personlige stol. Så det var en historie, for folk kjøpte vel, altså var med og bidro til kirka og møblement ved at... vi kjøpte stoler. Ja, ikke sant? Så det var en sånn stykkepris man kunne gi for å... Ja da. Men om de satte seg på den stolen eller den stolen, det var noe så... Nei, det var noe mer fast, mer eller mindre faste plasser, tenker jeg. Ja. Men fru Sarbeleng, hun var driftig. Ja. Så etter hvert så ble jeg jo eldre, så jeg husker jeg kjørte opp og hentet og brakte hjem igjen. Ja, hun var veldig fornøyd med det. Ja. Og hun var så i grunnen så glad i ungene våre. Ja, hun var veldig, og de var glad i henne, for hun var så... Ja, hun var veldig spesielt menneske. Altså vi kunne snakke mye om henne også, men det var jo nevne, da hun ble ganske skrøpelig på slutten, og gikk jo med sånn gåstol. Men tok bussen, gjorde hun, kom seg rundt, og hun fortalte alltid, og i dag traff jeg så hyggelige unge mennesker på bussholdeplassen som hjalp meg inn. Altså helt til den der vinklingen på, ikke at det var vanskelig og tungt og forferdelig, men helt til hvor fantastisk det var å få så mye hjelp. Altså hun innbød i grunn til hjelp, hun også. Ja. Gjorde det. Det er en god egenskap, det. Ja, var det. Så de bodde jo nede i Holmstrandsveien, dem skjønner du. Men så kjøpte de jo hus opp på Søndre Fjellplatå, da. Men hun var med fra den stunden hun var nede i Holmstrandsveien, hun altså. Ja, var det. Nei, det var noen flotte år, det der, du. Så Fidjestøl, det var jo hun som tegnet kirken, da. Elisabeth Fidjestøl, arkitekten, ja. Og det var jo mange som syntes den var stygg, og det var masse meninger om den. Men vi holdt noe fast ved det. Åse og jeg husker vi var oppe i Mjøndalen, vi og så på hennes kirke der. Og der så vi blant annet døpefonten. Og vi dro opp dit og spurte om vi kunne få lov til å ha en sånn døpefont som dem hadde. Så vi ikke liksom tråkket henne og feil be, da. Ja. Og dem synes jo bare det var hyggelig, dem, at vi kunne bruke... Ja. Vi ble en veldig sammensveisa gjeng, altså. Jeg må si det. Dere som sto bak og støttet opp om kirkebygget? Ja. Og det var mange, vet du. Det er mange som snakker om det, og det har jeg opplevd jeg selv også, at det er en slags vennlig og veldig åpen og gjestfri stemning i det kirkebygget. Ja, det har kanskje noe med det å gjøre, at det er mange som har investert mye velvilje og tid og kjærlighet i det bygget. Ja, du vet, folk ble veldig ivrige altså etter å få opp denne kirken. Så det var en stor dag da den skulle åpnes. I august i 1984. Ja, du,
Da skulle vi jo servere mat, da, for det har vi gjort fra børjen av. Ja. Mat skulle det være. Ja. Og da husker jeg fikk jo oppgave å skaffe mat, jeg. Mhm. Og jeg tenkte jo ikke på. Jeg hadde i hvert fall en sånn bok liggende ved senga mi som jeg skrev opp hva jeg måtte huske på. Mhm. Og så sa jeg, dere, jeg begynner å gå på fjell, jeg altså, Mhm. og spørre om noen vil lage mat Mhm. når kirken åpnes. Mhm. Og sa de, du får da ikke noe der, kan du skjønne. Men folk var altså så, når jeg kom og spurte om de ville lage et fat med smørbrød eller noe sånt, for vi skulle jo åpne kirken på fjell, så var folk så villige, altså. Og det kom jo så masse mat inn. Mhm. Jeg tror ingen gikk sultne fra den åpningen, altså. Men det er jo en veldig interessant og en sånn vurdering og en erfaring som vi har også. At når folk, hvis en snakker med folk og spør, så er det veldig mange som er velvillige og har lyst til å være med og bidra. Ja, det Ikke bare med mat, men på frivillighet ellers også. Frivillighet er helt Vi så det jo enormt. nå sist med den forferdelige brannen i blokka, vet Ja, du. ja. Hvor utrolig respons det var når folk ble bedt om å bidra. Ja. Så du vet, når det er noe sånn ekstra, og jeg må tenke det, ja, det kokte Mhm. den dagen den ble åpnet. Det var jo folk overalt. Mhm. Og både fra nær og fjern. Ja. Og mat ble det. Mhm. Og det at det ikke var interesse for fjell, det var jo ikke sant. For det at jeg tror folk, om de gikk i kirken eller ei, så syntes de det var fint at vi fikk en kirke. Mhm. Ja. Mhm. Noen var jo sure for det ikke ble sånn annet hus, da. Men kanskje kan vi si det, Bodil, at det etter hvert har blitt et slags samfunnshus, for det er jo et Ja. veldig åpent hus blitt med mye forskjellig som skjer der. Å ja. Ja. Tenk på alle konserter og alt dette her. Ja, og det er jo flere barnehager som har brukt underetasjen Ja, i forbindelse med ja, brannene som har vært. Nei, du, det var å få være med på det har vært morsomt. Jeg husker at Einar Gerhardsen kom i dag nummer 2. Ja. Og da var jo folk helt... Ja. Man hadde jo ikke trodd han skulle komme, for han hadde jo ikke altså vist så veldig sånn interesse for kirker i den forstand. Nei. Men han kom og gikk omkring og hilste på alle, både oppe og nede. Det var jo fullt overalt. Ja. Og det syns folk var stort, altså. Så han hadde en liten hilsen der, litt foredrag? Ja, eller? ja. Mm. Så han Ja, det var vel ingen som var større enn Einar Gerhardsen med hans politiske Nei, da du vet. Som statsminister. Ja, nei, han var landsfaderen, han. Ja, ikke sant? Ja. Ja. Så at han kom, det var liksom toppen på kransekaka, altså. Ja. Og det syns jo vi jo det. Syns det var morsomt, for vi hadde ikke fått noen beskjed om det, vi. Men hadde ikke... Kan vi si at det har gått seg til? Altså at kirka på Fjell har blitt et sted som har både fått mer og mer, skal vi si, aksept og anerkjennelse, og som folk syns fungerer godt, både som kirke og ellers som samlingssted. Må da si det. Når du tenker på alle de konserter, alt som foregår der da, Ja. det er jo helt utrolig. Så vi hadde nok ikke tenkt at det skulle bli så aktuelt og så mye brukt som den er. Men det har vært opp og ned. Det har vært noen vanskelige tider. Vi hadde jo han der gale. Han... Ja, det kanskje skal ikke bruke så sterke uttrykk, Nei, men det har vært perioder med motsetninger og ganske tøffe ja, du vet, forhold.
Han ødela jo nok så mye, mens han fikk lov til å virke. Det var en trang tid. Bodil, hvis vi skal begynne å runde av, vi kunne ha snakket fryktelig mye, for du og Harald har jo reist så mye også. Ja, Dere har vært rundt i hele verden og hatt mange interessante reiser, og nå har du jo en av sønnene dine som bor i Sør-Afrika, så du har vært mye i Afrika. Det kunne vi sikkert ha laget en egen samtale om. Ja. Men det tror jeg ikke vi kan gå inn i, fordi da sprenger vi fullstendig ramma vår her. Men kunne du ikke si bare litt grann om hva ikke så mye om detaljer, men hva de reisene har betydd for din, altså vi bor jo på et sted nå i Drammen hvor det utrolig mye, altså forskjellige folk, og du har møtt folk fra veldig mange steder, og har en del i familien også. Så hva vil du si de har lært av det gjennom et langt liv? Jo, jeg vil jo si at vi ble vel mer sånn broad-minded, for å si det. Så hvordan verden var. Og Harald hadde sånne sparebørser. Han sa det, når jeg går av, så skal vi rundt i verden. Og vi reiste vel i 10 år, tror jeg. Var utrolig mange steder. Og det var en rik tid, altså. Harald han ble jo syk under den perioden. Men det stoppet han ikke. Nei. Han var like glad i å reise. Han fikk jo mye god hjelp da. Så det gikk jo veldig bra. Men de inntrykkene som dere fikk på de reisene og sånn, og det er jo, altså veldig mange elsker å reise. Reise ut og se på for og ut. Men det har jo vært mer, skal vi si, spenningsfullt når verden kommer hit. Folk har vært skeptiske, ikke sant, og urolige for at det blir for mange som ikke er norske og så videre. Hvordan har du opplevd den fasen? For det har jo vært mye innvandring her på Fjell spesielt. Hvordan har du sett på det liksom opp igjennom? Jeg har ikke vært noe redd for det. Nei, hvorfor ikke det? Nei, jeg har jo sett mye av verden, og de lever som vi gjør, de fleste. Hverken bedre eller verre. Nettopp. Folk er folk. De fleste hegner om sitt, om de bor her eller der. Så vi var, den der reisen rundt i verden, den var... Jeg tenker Harald var jo for så vidt syk i mange år. Men han ville ikke unnvære den reisen. Nei. Og det gikk jo bra. Han havnet jo på sykehus i Sør-Afrika. Og det synes han var så moro. Jeg har bildet av han et sted. Med alle de store sykepleierne som står rundt den. Han sitter i stol, og de står rundt den. Og du vet, det var ikke sånn som sykepleiere her, vet du. De hadde høye røster og mye latter, og det var altså... Han synes det var så moro å være på sykehus der. Det kunne han ikke unnvære. Hyggelig og fint å bli stelt med av hyggelige pleiere. Nei, det var veldig... Nei, det var populært. Nei da, det var... Men Bodil, du er en voksen dame nå. Ser man litt forslitt? Altså, du er en gammel dame. Du har levd lenge. Du har opplevd mye. Hvordan ser du... Altså, du er jo også åpen på at du har vært nok så nedstemt og har problemer med det mentale en del, og du ser liksom mye av det negative i verden. Vi lever i en ganske vanskelig tid. Hva tenker du rundt det? Om både det som skjer i Ukraina nå, og klimakrisen og alt dette her. Er det noe du... er rett og slett en
krigen der orker jeg ikke å Nei. befatte meg med Nei. så mye. Nei. For jeg synes den så rå at jeg... Når jeg tenker på at vi hadde altså krig her i landet, men tyskerne var ikke sånn rå. Ikke her i hvert fall. Om det var det andre steder, vet jeg ikke. Det var jo, Men- vi vet jo at nazistene har gjort forferdelige ting. Ja, det var dem som var ikke sant? rå. Ja. Ja. Men du skiller naturligvis mellom ideologien og de som ble kommandert ut. Nei, men det klart det at Nei, det der, det synes Neida. jeg helt Nei, håpløst. Men det noe med hvordan en tenker som, altså jeg for min del kan ikke skryte på med så høy alder, men en blir jo voksen og ser på både frem og tilbake og tenker på fremtiden for de som kommer etter oss og Ja. Men Ja, det ditt liv kan er jo du et si. eksempel på at du har jobbet veldig aktivt og mye i frivillighet for å bygge positive ting, og Ja. kan se tilbake på det, og sånn må det vel være Jeg må i si ny det tid at også. jeg tror jeg har brukt halvparten av mitt liv på frivillighet. Du vet, jeg hadde mye ned på... På Har fjell. vært med på fjell. Ja visst, på fjell bo- og servicesenter. som Ja det da, heter. sammen med mange andre. Ja. Men vi har jo vært sammen litt, noen av oss. For det har jo vært en sånn torsdagsgruppe som har vært på dagsenter. Jeg har ikke vært noe så veldig mye der, men noen av de som kom der, dem hadde vært med på frivilligheten på fjell. Ja. Og når de snakket om det, den mandagsgruppen vi hadde, der var det som et, ja, hva vet jeg nå, Trine, som etter hvert tok over for meg, for jeg hadde gått på trimkurset. Ja, for du hadde trim foreldre fast. Ja, Ja. ja. Og Trine, hun var leder, Ja. og så hadde jeg trim, og så de trimmet og sto på. Ja. Og så da sa de det når vi var som en stor familie, og vi savner det så fælt. Så det noe som liksom ikke kan glemme Men det er jo noe som gir både styrke og energi også som frivillig. Å, ja, Altså at, det blir en stimulans og noe veldig positivt, hvor du får være med å gi mye mening og mye glede til mange, og får det selv også. Ja, jeg synes den frivilligheten, den har beriket mitt liv. Ja. Ja, det må jeg si altså. Og så mye hyggelige og gode mennesker som det er. Egentlig. Men kanskje er det som er svaret på det vi ser rundt oss i verden, at vi ikke Ja, kan se oss, vi kan ikke bare se på alt det negative som skjer, men at vi faktisk kan bidra positivt da, Ja. her vi er, og med det vi kan drive på både frivillig og ellers. Ja, vi kan ikke leve uten at vi har noe liksom å se til. Nei. Da Og noe blir du ansvar- håpløs. Noe å ha ansvar for kanskje til og med. Ja, ikke sant? det også. Mm. Jeg synes men du kan jo bli nedstemt når de så hva den krigen til, det kan du lure på. Nei, men det er vel en balanse, som sagt, i det å ikke bli for oppslukt eller måtte følge med på alle nyheter, men nei, altså, også fokusere på det som også en kan få gjort noe med. Jeg leser avisene, men å sitte og se for mye på TV, det gjør jeg ikke, altså. Jeg synes jeg ser, når du ser alt det som ligger nede, så kan det jo bli både som skal bygges opp igjen. Og Nei, folk, det kreves mye innsats fra mange, tenker jeg, mange samfunn og mye. ja. Nei, Ja, men Bodil, jeg tror vi skal begynne å runde av. Ja. Det er veldig morsomt å ha deg som nabo. Fint å se når du kommer til Oslo over at vi kan prate litt og ses av og til i kirka og sånn. Så ja da. takk for at du ville fortelle, og lykke til med dagene som kommer også. Takk skal du ha. Nå var det jo ikke noe sånn, hva skal jeg si,
det en sånn allmenn historie, Ja. hvordan folk har det. Mm. For jeg tror jeg blant de allmenne. Din historie på en måte et eksempel, og det jo det som jeg synes det interessante med disse samtalene også, at hver allmenn, som du sier, vel vanlig historie, har sin karakter og sine erfaringer, sin verdi. Ja. Mm. Jeg tenker på alle de hyggelige kontaktene en har fått da. Liksom også jeg som blitt så knyttet gjennom alt det vi hadde, og tenk på vi var i interiørkomiteen. Ja. Og da husker jeg det var stor, skulle vi ha akustisk konsulent, eller skulle vi ikke ha? Og vi spurte oss for både her og der. For det var jo en kostnad. Ja. Heldigvis, det gjorde vi. Ja. Og det har svart seg. Mhm. For det jo et utmerket konsertlokale. Visst. Ja. Ja. Nei da, også jeg har delt mye. Ja. Ja da. Den samtalen du nå har hørt, den en nyutgivelse av samtale som ble gjort allerede i 2022, og da publisert i Ypsilon-samtaler, podcasten fra Kirkelig Dialogsenter. Denne sammenhengen nå, den i forbindelse med Fjell kirkes 40-årsjubileum, og det gis da ut en serie med samtaler med folk som har betydd mye for menigheten. Du kan finne mer informasjon om menigheten på www.fjellkirke.no, og der finner du også stoff om podcasten, om jubileet og om kirka. Det Austafjell menighet som gir ut denne serien, og navnet mitt Ivar Flaten.